Da vi klare til å inn og treffe Sylvia, som studerer naturforvaltning. Det betyr vel at hun blir sånn skovokter? Ja, det tenker egentlig jeg. Naturforvaltning, det handler om å... Da må du kunne om naturen, biologi og litt økologi. Så må du kunne om det samfunnsfaglige, altså juss og økonomi. Så ser du det i sammenheng. Og så skal du klare å løse problemer som vi møter på som et samfunn. Smelter det sammen i gryte? Sier du det? På labben her så har jeg hatt et fag som heter moser og laver. Har dere sett på det her noen gang? Jeg har sett det ut i skauen. Ja, ja, ja. Og det som er morsomt er at laven, når du skjønner hvordan laven fungerer, så kan du også bruke den til å løse problemer. Som for eksempel at laven den kan brukes som en forurensningsindikator. Wow. Den er fin. Den kalles blomsterlav. Og dette gjør du i timen? Ja. Hva har du lyst til å gjøre når du er ferdig her? Ja, jeg kan være med å ta vare på det jeg liker best, og de verdiene jeg har, som er et bra naturmangfold.